Tilbake den 7. februar i år, faktisk. Da Chagall vant på poeng over 6 runder. De møttes 17. februar i 2004, nær to altså, og Chagall vant da på poeng over 6 runder. Og det kan vel tyde på at Cedric Fils har kanskje bedt om å få den returmatch her. Ønsker å gjøre en bedre figur i her gangen. Og nå er det altså 8 runder det handler om, som denne kampen i alle fall er stipulert til. Jobber med rette støt der Cedric Fils, men stikker hodet sitt langt frem. Er det han angrepet? Ruslan Chagaev i sin karakteristiske stil. Jobber tett sammen. Langt ned, lavt tyngdepunkt. Og kan gi kroppsbygning og kroppsmasse på mange måter minner om Mike Tyson. Og blir hardt truffet der, Chagall var høyre fra Fields i det han går inn. Prøver å sette Ruslan Chagall opp mot tøvene her, Big Mac. Han lyktes brukbart med det her i første runde. Chagall har vært den som har gått litt mer og ventet og studert sin motstander her i første runden. Beveger seg tilbake og litt sideveis. Og igjen farlig inn med høyre slaget sitt, Cedric Fils. Som vi ser så bokser Chagall Sopov med høyre først. Det var jo i, oi, bommet kraftig med epikøtten sin her. Det var jo en sending for uke siden at vi fikk et spørsmål om hva ordet, eller betegnelsen så på å stamme fra. Vi fikk en, for så vidt en forklaring der, men vi har fått en, også en ny forklaring. Eller jeg har fått en ny forklaring etter den tid. Det er boksetrener Sten Eriksen i Stavanger, klubben Dingo, som kom med en svært god forklaring i forhold til at ordet så på stammer fra sporten baseball, faktisk. Tapt 2 av sine 3 siste kamper, Cedric Fils. Har mange tap i sin karriere, men også møtte mye bra folk. Møtte jo Larry Donald i sin siste kamp, den 15. mai. Tappte da, Larry Donald tappte jo for Vitaly Klitschko tilbake i 23. november i 2002. Jeg vil nok tro at Ruslan Chagall har gått veldig mye og studert motstanderen sin og ikke brukt for mye krutt her i første runden. Har helt sikkert mye, mye mer på lager, Ruslan Chagall. Som er født i 1978. 11. oktober 1978. Møter motstanderen som går fremover hele tiden nå, Chagall. Får ikke selv brukt sin litt gyngende og offensive stil.
muss die linke Hand kommen. Genau das. Ah, tung venstre, oi, tung, ja, der så vi hva. Oi, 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 Russland Chagaev. Der ser vi hva han kan gjøre, altså. Utrolig med ett slag. Kompakt, kort høyre, kort venstre, som treffer Big Buck langt opp av panna og senker den. Og Russland Chagaev følger hun der opp. Og Cedric Fils prøver å late som det her ikke gjør noe, men det gjør det virkelig, for han såret og virkelig rystet her, Cedric Fils. Ja, Russland Chagaev, han en bokser som kan se ut som han ikke gjør noe spesielt i det ene øyeblikket. Neste øyeblikket så eksploderer han, og der, han skal være. Ja, følger godt opp der. Nå har han fått litt tilbake det vi kjenner når han på sitt beste. Gynger litt med overkroppen og kom seg ut på siden og kontrer direkte. Oi, oi, oi. Tung etter kutt. Og Cedric Fils er ute og kjører. Straks 50 sekunder igjen av her andre runden. Han følger godt opp. Treffer tungt fra siden der, Russland Chagaev. Det er like før det blir bingo her. Prøver febrilsk å slå tilbake Cedric Fils, men har ikke helt kontroll lenger. Setter kontante venstre slag. Høyt opp på hodet der, Russland Chagaev. Og Cedric Fils er ferdig. Han kommer seg ikke opp. Cedric Fils er ferdig. I det det gjenstår 15 sekunder, cirka, av andre runde. Imponerende av Russland Chagaev, og der så vi litt av det som han står for. Han er knockout-bokser av rang, som har tunge slag, og som er livsfarlig. I det ene øyeblikket ser han ut som en vennlig bjørn, og i neste øyeblikket så eksploderer det. Og det så vi et eksempel på der. Det var nærmest som Cedric Fils var henrettet av et vådeskudd der. Men det var bare venstre at det er Russland Chagaev som traff en. Han følger godt opp, og det var bare et tidsspørsmål før kampen var over der.